Sporten presenteres av Haugesund Toppidrettsgymnas, HTG og Lærvik UR. Velkommen til Sporten, i dag fra 4. etasje på Haugesund stadion. Vi startet selvsagt med FK Haugesund, så spilte uavgjort 1-1 mot Viking i Stavanger lørdag kveld. Veton Berisha skjøt medaljejagende Viking i ledelsen kvarteret ut i andre omgang, men Kristoffer Welde berget det ene poenget da han skåret fra 11-meteren 5 minutter etter at Viking tok ledelsen. Før vi snakker mer om det straffesparket, Kristoffer, det må vel si at det var greit med uavgjort i den kampen? Ja, vi fikk med oss et poeng og ja, senket i hvert fall medaljehåpet deres litt. Det var jo en kjekk kamp å se på, massevis av dueller, sånn som et lokal derby skal være. Ja, det var dueller, det var alt fra første minutt til siste minutt, så ja, det var som forventet. Det var et tøft og teit Vestlandsderby, der to lag kjemper om 3 poeng. Tore Pedersen, han taklet jo til og med cornerflagget på et tidspunkt der, så da vet man at det står nok ekstra på spill. Torje Naustdal, du fikk endelig sjansen fra start. Hvor etterlengta var det etter å bare ha fått sporadiske innhopp hele sesongen her nå? Nei, skal være ærlig og si at det var ganske etterlengta. Og så var det gøy at det var en skikkelig kamp jeg begynte med da. Så 15.000 eller 14.000, jeg vet ikke. Ja. Det var litt flere enn det jeg er vant med å spille for. Og du merker på treningene at han har vært sånn, ja, halvgiret på at nå må det være min tur snart? Altså, Torje har vist kvaliteter siden dag 1, og det har egentlig bare vært timing som skulle til for at Torje startet. Nå er det sånn i fotball at et gult kort for mye, eller en sykdom eller noe sånt, kan gi en spiller sjansen, og Torje grep den med begge hender, så nå er det hans tur. Jeg går ut fra at grunnen til at du startet var at Peter Terkelsen har vært syk den siste uka, men hvor tid fikk du vite at du skulle spille? Nei, det var rett etter frokosten, så jeg fikk nesten en liten sånn klump i halsen etter frokosten der, og begynte å krible litt igjen og kjente at kroppen var klar for kamp, så det er noe jeg har savnet skikkelig. Kjenne at du liksom skal i kamp. Men du utnyttet jo sjansen til fulle, spilte en god kamp? Ja, men jeg synes jeg har mye mer å gå på, så jeg er ikke helt fornøyd, men det var en ok start i alle fall. Men det må være herlig å ha en spiller i nærheten av seg som alltid vil ha ballen og alltid gjør seg spillbare. Ja, vi har to andre gode midtbanespillere. Men de har kanskje ikke de samme kvalitetene som Torje. Det er Kevin og Pete er kanskje litt mer røde gutter, selv om de er gode på ballen. Her får vi en ballsikker Torje som ønsker å spille fotball, kombinere og ha en bra passningsfot. Så ja. Det passer med meg og de tre fremme meget bra. Noen har stilt spørsmålstegn ved duellstyrken din. Det så ikke ut som det var noe i veien med den, da du taklet Tripic der. Han flagger jo det. Ja, han lå nede en stund. Så. Nei, gutter på laget har jo... Jeg tror de har tvilt litt på at jeg kan takle, liksom. Men jeg gjør det i kamp, og så på trening så er jeg snill gutt, men jeg skal... Blir litt slemmere på trening også. Ja, og Tripic måtte jo ut der etter hvert år. Hadde vel noe å si for kampforløpet det jo, kanskje? Jo, taktisk. Han var jo hele angrepet deres i første omgang, så når han gikk ut, så tok vi over kampen, så det var fint. Kristoffer, du ble pepen ut fra første til siste minutt. Var det overrasket? Jeg har aldri hørt at det var så gale før. Nei, men det er som jeg sa etterpå, altså... De kjenner til meg, og det er et vestlandsdag. Jeg kommer der med bleika hår og den typen jeg er, og den spilleren jeg er. Så ja, litt uforventet, men samtidig ganske forventet. Så de klarte ikke å sette meg helt ut av spillet, sa jeg. Nei, sånn som jeg kjenner deg, så er du jo ganske sånn harde i skallen, sånn mentalt. Men selv ikke når du skulle ta straffesparket da, når de peip på det verste, så merkte du trøkket? Ja, så det var et sinnssykt trøkk, og... Ja, nerver har du jo, men det slår meg aldri at jeg skal bomme på den straffen der. Jeg har vært ille ute med å hente ballen her
dødlinjen der etter Niklas ble felt, for den visste at jeg ville ta. Ja, for Niklas skal jo egentlig ta straffene, men så ble han felt selv, og da skifter dere om? Ja, på lørdag så var det min tur. Det var litt diskusjon om det var straff eller ikke. Ser det for så grei ut for meg? Ja, det er en kjempestraffe det. Så jeg trodde han skulle ta ballen, sånn som jeg så det der og da. Men Niklas får et bra touch på ballen. Ikke at han hadde rukket han etterpå da, men han klipper han jo ned etterpå. Du, når du sier 14-15 tusen, så tror jeg det var litt over 13 tusen tilskuere. Men likevel å spille meg sånn i ramma, det er noe helt annet enn å spille for 4 tusen. Ja, de har et litt større anlegg enn oss, og de har kanskje hatt et bedre oppmøte. Men så kjemper de om medalje, vi kjemper ikke om noe som helst. Men når du har vært vant med 400 tilskuere i Obos, da merker du vel at nå har jeg tatt steg opp et hakk her? Jeg er ikke vant med det engang. Altså, sånn, når jeg spilte mest i fjor og året før, så var det mye korona, så vi hadde jo nesten bare 50. Ja. Så jeg ganger det ganske mye opp. Nei, det var sånn fotballen det er gøy å spille. Det har vært et folkekrav i hermetegn. Mange supporterer har sagt at hvor tid skal Naustdal få sjansen her? Han fortjener muligheten. Har du merket det at folk har ønsket at du skal få spille? Jeg har lest litt på Twitter her og der, men helt ærlig så har jeg bare egentlig fokusert på... Altså jeg selv har ikke syntes at jeg har gjort det så bra på trening som jeg ville gjøre. Men så du har trengt tid på å bli gradvis bedre? Jeg har trengt tid. Og så har jeg jobbet hardt og lenge og gønnet på både med styrke og trening og bare prøvd å bli bedre og bedre. Og så nå i det siste føler jeg at jeg klikker litt bedre. Da har jeg vært såpass god på trening at jeg får sjansen, så det er ikke tilfelligheter. Ting skjer, og så må man bare være klar når man får sjansen. Og nå starter han vel neste gang også. Kevin Martin Krygård, 4 gule. Han kan ikke bli sett ut i denne kamp som dette, hvor han var en av de beste. Ja, jeg har ikke lov å svare på sånt. Ja, du har lov til å svare. Du spiller en bra kamp på lørdag. Ja. Han er litt der som jeg var. Veldig, veldig god på egen trening, veldig god på å stå ekstra, veldig glad i fotball. Og ja, spise fotball på skjevå, om jeg skal si det sånn. Så jeg har på en måte vært litt inne i den perioden han har vært i, og jeg vet at hvis jeg drar på feltet nå alene og terper på de tingene jeg er god på og legger inn den innsatsen på trening, så kommer sjansen om det er gjennom et gult kort eller om det er gjennom en sykdom. Du har jo viss frustrasjon, selv om du ikke ønsker å vise det, så har vi jo sett at du ønsker å spille og vil det, og nå kommer den sjansen, så ja, han har gjort ting riktig. En helt annen ting. Enkelte av dere hadde grodd en imponerende bart siden jeg hadde sett dere sist. Du har bare fått sånn delvis det, kanskje? Eller? Nei, jeg prøver jo å holde meg fin, så jeg har jo faktisk tatt barten. Altså. Men ja, Ulrik, han har både grodd og farget barten. Altså. Er det farget nå, ja? Ja, han og Jukke der. Alexander var jo bra der. Og... Ja, Sødor er vel kanskje den som gjort det skikkeligast. Det er som Movember og greier det, da? Ja, vi har jo det her dumme bosystemet vårt, der vi skal ha inn penger, og da kom jo Pete på at vi må få inn litt mer penger, for det begynner å bli litt lite penger i kassen. Så da kom jeg opp med den at det var, om du er med på konkurransen og vinner den, så slipper du å betale. Og du valgte da å bleke håret? Nei, jeg tar den botøy. Neste motstander er Sandefjord, hjemme på søndag. Et Sandefjord-lag som kunne ha sikret plassen i Eliteserien ved å slå Brann i går. Men en merkelig scoring av Bård Finne, 3 minutter på overtid, berget 1 poeng for Jumbo-plasserte Brann. Den var helt spesielle. Ja, det så ut som det skulle gå i grus den kampen her for Brann sin del. Og så får den kanskje... Det målet de trenger for å holde seg i serien, eller kanskje noe kvalik. Så ja, det var et pissemål, men mål er mål, og de nytt godt av det. Og dermed er nok Sandefjord-spillerne tente nå på søndag også, for de trenger kanskje 1-3 poeng til for å være helt sikre. Da sier vi rett og slett lykke til mot Sandefjord på søndag. Takk for det. Takk for det. Vi skal fra eliteseriefotball for herrer til nesten toppseriefotball for kvinner. Ingvild Hansen Høvring, velkommen til deg. Jo, takk for det. Du er Kopparvik-jenta, men har spilt for Åsane denne sesongen, og sesongen for dere vel. Jeg får snakke mer om din fotballkarriere. Kristoffer her, så nettopp var han kjenner du godt. Ja, da, vi er jo fra samme plass. Vi har jo vokst opp og gått på samme skoler og spilt litt fotball i lag. Så. Ja, vi har trent litt i lag også, ja.
Ja, jeg trente vel litt med hans lag en liten periode, så da har jeg hatt litt trening med han, ja. Ja. Grunnen til at jeg har invitert deg her i dag, til tross for at du er Åsane spiller, det er jo at dere har spilt kvalik mot Lyn for å rykke opp til toppserien de to siste helgene. Det har bare gått sånn delvis bra. Dere tapte 2-1 i Oslo forrige helg, og i går ble det et 1-0-tap hjemme på Åsane Arena. Er det sånn at du må innrømme da at Lyn var best totalt sett? Ja, over to kamper så er det jo ingen tvil om at det var det laget som var best. Så jeg følte jo at kampen vi hadde i går var jo mye bedre, og det var mye jevnere enn det det var i den første kampen. Men til syvende og siste var det det beste laget som gikk seierne ut av. Sikkert en stor opplevelse likevel. 500 tilskuere og velsøde hjemme på Åsane Arena. Men så blir du utvist etter to gule kort. Ja, nei, det er første gang det skjer. Jeg har jo ikke hatt et gul kort i løpet av hele sesongen, og så får jeg to på en kamp. På det nummer to så har jeg sittet i repeat ganske mange ganger etterpå. Og ja, det er veldig strengt dømt. Jeg har sleppt spilleren, og hun springer videre, og så plutselig finner ut at hun skal dette. Så ja, veldig strengt dømt og kjipt at det skjer i siste kampen. Du har utdannet deg som bioingeniør, heter det, i Bergen de siste årene. Nå er du ferdig utdannet og flytter hjem og skal selvsagt spille mer fotball. Ja, bare for å gjøre seerne enda mer kjent med deg. Du er jo datter da, til G-Regel Høvring, som trener Åkra sitt A-lag for herrer. Du er sammen med verdensspiller Raymond Skjelde. Og så husker jeg tror jeg har hatt deg på trening i Kopparverket et par ganger. Du har en uhyre sånn stødig i venstre fot. Ja, nei, den har hatt en liten forse med den der, så det er kjekt å ha noe. Det er jo ikke så mange som er venstrefota. Ja, det er jo ikke det. Så det er kjekt å ha en liten fordel på enkelte ting. Venstrefota og midtstoppere trenger de sikkert både i FKH Damer og i Avaldsnes. Hva skjer nå med din karriere videre? Nei, jeg har jo rett og slett hatt fokus på de siste kampene vi har spilt nå de siste, så helt ærlig så har jeg ikke tenkt så mye på veien videre ennå. Men ja, vi får nå se hva som kommer, tilbudet som kommer på banen, og så får vi ta det derfra. Ja, tilbud. Du har fått forespørsel fra FKH allerede, har du ikke det? Jo, det har jeg. Så det må finne en dag jeg kan få snakke litt med deg og høre hva de har å si, og så får vi se hvordan det blir. Du har ikke hørt noe fra Avaldsnes ennå? Nei, foreløpig har jeg ikke hørt noe fra deg. Hvis du gjør det, sier det seg selv at du vil spille høyest mulig, altså i toppserien, eller? Nei, jeg har jo som sagt ikke tenkt så mye på det, men jeg vil i hvert fall først høre hva de har på en måte lyst til å bygge seg rundt til neste år, og hva de har å tilby, rett og slett, før jeg tar et valg. Så ja, det får vi se på. Åsane er jo liksom et spesielt lag. De har faktisk hatt inn 6-7-8 lokale spillere i troppen. Da snakker man mange stordjenter også. De to helt lokale for oss er jo Marie Anglevik fra Skudenes og Anna Østrem fra Haugesund og Haugar. Kommer de hjem, eller er de fortsatt i studiesituasjonen? Begge er vel fortsatt i en slags studiesituasjon, så vidt jeg vet. Så jeg er litt usikker på hvor lenge de har igjen. Men enn så lenge så er de i hvert fall i Bergen. Men om det blir aktuelt for de å komme hjem etter hvert, det skal jeg ikke se vekk fra. Men nå når det er konkurranse om spillerne her mellom FKH Damer og Avaldsnes, hva mener du som kjenner kulturen og miljøet her på Haugalandet? Burde en ha samarbeidet om ett topplag? Det er jo ingen tvil om at det er mange spillere som flytter vekk herfra. Jeg gjorde jo det selv for å studere. Det er jo ikke så mange muligheter her, sånn sett hvis du vil gjøre noe annet enn det de har tilbud om her. Så det gjør jo at hvis du har ett godt lag, så er det kanskje mer attraktivt å bli værende. Ja. Nå flytter du hjem til, ja, til Kopparvik, eller? Mest sannsynlig. Ja. Ja. Da blir det spennende å se hva du velger. Hvor tid får vi vite det, tror du? Nei, da må jeg jo først i samtaler med de forskjellige klubbene, så får jeg høre hva de har å si. Det blir jula på sang for en av de da, altså. Det skal vi ikke se vekk ifra. Yes, takk for praten. Det var det vi hadde i sporten i dag. Sporten presenteres av Haugesund Toppidrettsgymnas, HTG og Lærvik Ur.